På tirsdag var det bygdeutvalgsmøte igjen. Og vi i TVV, vi har satt det som vår oppgave å følge med hva de driver på med der nede. Og dere har vel deres eget kontor, Bjørn-Viggo Berg, som er leder i bygdeutvalget? Ja da, i løpet av sommeren så har vi klart å få laget til et kontor på Strømsnes, nærmere bestemt på biblioteket. Det er et samarbeid mellom bygdeutvalget og biblioteket da, som der har funnet sted. Og vi har vært heldige, synes vi. Vi har fått kjøpt inn en PC, og vi har fått kjøpt inn skriver, og vi har fått kjøpt inn en kopimaskin. Sånn at lær vi nå så bruke dette utstyret rett, så tror vi at det skal være til hjelp for hele bygda. Det var da forferdelig mye. Hvor har vi fått tak i det? Altså, det er en del ut av det bygdepolitiske programmet som Fauske kommune er med i, og derigjennom henter vi midler til det. Altså, fylket er inne og støtter oss på det. Så bruker vi dette rett, så tror vi at det skal komme bygda til gode. Dette med informasjon, det er viktig. Og under kulturdagen så har dere noen spesielle planer. Ja da, det har vi. Altså, i fjor så prøvde vi oss på et eget rom for lag og foreninger som ønsket å informere om arbeidet de gjorde. Og det arbeidet ønsket bygdeutvalget å påta seg og stå ansvarlig for ved de kulturdagene som skal være nå i høst. Slik at vi så langt tenker oss et rom der vi har omtrent samme aktørene som i fjor, men kanskje vi prøver å få inn en del nye. Få inn etater. Statens veivesen for eksempel vet vi har en del planer, og vi i bygda er interessert i å vite hva slags planer har de for veiene som skal gå, ikke minst Riksveien gjennom sentrum. Hva er det de har tenkt der? Og vi vet også det at helse- og sosialstyret på Fauske, politikerne, de er begynt å tenke på å bygge et helse- og sosialsenter her i bygda. Og det er så vidt kommet i gang, og vi håper at i forbindelse med kulturdagene og dette informasjonsrommet, kan de komme og fortelle oss litt om hvor langt de er kommet. Er det avgjort noe om hvor dette helse- og sosialsenter skal ligge? Nei, det er ikke avgjort noe. Som sagt, så driver man nå og jobber og prøver å finne ut hvor kan det ligge. Og bygdeutvalget har fått en forespørsel fra politikerne, eller fra helse- og sosialstyret på Fauske, der vi blir bedt om å komme med en kommentar, en uttalelse på dette. Og i så fall måtte vi ha bedt folk komme til et folkemøte. Men vi lar være å komme med noen uttalelse. Og det, grunnen til det er at vi synes at det er for lite kjøtt på beina. Altså, man velger tomt før man vet hva senteret skal inneholde. Og i bygdeutvalget på siste møte på tirsdag så diskuterte vi dette og fant ut at vi må først finne ut hva skal senteret inneholde før vi kan si hvor det helt nøyaktig skal ligge hen. Er det andre saker dere arbeider med? Kulturhaugen, ligger det også i deres arbeidsoppgave? Altså, Kulturhaugen er det stilt om for tid. Altså, kommunestyret gjorde et vedtak i mai, og der står saken for så vidt per i dag. Kommunen gikk da inn for å skulle kjøpe dette området, og de som bor der i dag, de kan bo der så lenge de vil. Og der står saken i dag, og det er vel ingen egentlig som vet om det, så der er det stilt. Ja. Bygdeutvalget jobber med mange saker. Vi har blant annet en sak gående som er litt artig og interessant, der vi prøver å få laget til informasjonstavler rundt omkring i bygda. Kanskje historie på Strømsnes, kanskje noen andre rundt omkring spredt. Du, dere er 15 stykker i bygdeutvalget. Ikke det er alt for mye å få et sånt stort utvalg til å jobbe i samme lei? Jo da, de her møtene våre, stort sett så avsetter vi 2 timer til dem, og vi må prate fort for å få sagt det vi vil alle sammen. Det er taleføre og taleglade mennesker vi her har med å gjøre, og alle sammen har syn og meninger på det de holder på med, og det er bra. Aktive, trivelige folk å jobbe sammen med. Og da er dere ferdig klokka 3 om natta? Ja, fullt så galt er det ikke, for vi prøver å holde litt sånn møtedisciplin, men jeg tror nok at hvis man slapp det løs, så kunne det bli sent på natt før man var ferdig. Ja. Men det er interessante ting vi jobber med, og det er klart at da har folk lyst til å si noe om det. Du, på veien hit nå, så var det en som snakket om Slåttvikringen, at dere hatt det oppe. Det har så vidt vært oppe, og man driver jo nå og diskuterer framtiden til Slåttvikrennen. Altså, hva er det slags profil man ønsker å legge seg på, og det vil framtiden vise hvordan det man ønsker å løse det. Per i dag er vel ingenting klart. Du er litt ullen i formuleringen på det her området. Ja, det er mulig at du som reporter oppfatter meg som ullen, men jeg synes ikke jeg skal si noe mer. Det er, man jobber for å få Slåttvikrennen enda bedre og mer attraktivt, og ja, det synes jeg at de som jobber med det, de skal få den tida de trenger på å utvikle de ideene. Ja, da takker vi han Bjørn-Viggo Berg. Vi skal følge hva det de holder på med i bygdeutvalget fremover.